Definisjon av anarkisme, fra gresk anarke, i strid med autoritet, er navnet gitt til et prinsipp eller teori om liv og oppførsel unnfanget av et samfunn uten regjering, der harmoni oppnås, ikke ved underkastelse av lov, eller lydighet til autoritet, men ved gratis avtaler etablert mellom de forskjellige gruppene, territoriale og profesjonelle, fritt konstituert for produksjon og forbruk, og for tilfredsstillelse av det uendelige mangfoldet av behov og ambisjoner fra et sivilisert vesen. I et samfunn utviklet etter disse retningslinjene, ville frivillige foreninger som allerede har begynt å dekke alle felt av menneskelig aktivitet, få en enda større utvidelse til det punktet å erstatte staten i alle dens funksjoner. De ville representere et sammenvevd nettverk, sammensatt av et uendelig utvalg av grupper og føderasjoner av alle størrelser og grader, lokale, regionale, nasjonale og internasjonale, midlertidige eller mindre permanente, for alle mulige mål, produksjon, forbruk og utveksling, kommunikasjon, helsetjenester, utdanning, gjensidig beskyttelse, forsvar av territoriet osv. og på den annen side for å tilfredsstille et økende antall vitenskapelige, kunstneriske, litterære og sosiale forhold. Videre vil et slikt samfunn ikke hevde å være uforanderlig. Tvert imot, som tilfellet er i hele det organiske liv, vil harmonien stamme fra en evig variabel og variabel justering og omjustering av balansen mellom mangfoldet av krefter og påvirkninger, og denne justeringen vil bli oppnådd. Kort sagt, hvis ingen krefter nyter statens spesielle beskyttelse. Hvis samfunnet, i henhold til dette, var organisert i henhold til disse prinsippene, ville ikke mennesket, i den frie utøvelsen av sin kapasitet til produktivt arbeid, være begrenset av et kapitalistisk monopol støttet av staten, heller ikke i utøvelsen av sin vilje av frykt for straff, eller av lydighet mot metafysiske enheter eller til individer som begge fører til nedsatt initiativ og intellektuell stabilitet. Mennesket vil bli ledet av sin egen fornuft, som nødvendigvis vil bære preg av den frie handlingen og reaksjonen av sitt eget slående i etiske oppfatningen av miljøet.